var den middel til. Og det synes jeg man skal veie i grunn alle sånne måter å bruke den på. Jeg har diskutert noe, et element. Jeg har skriver en del i Norsk Avis som heter Dagbladet. Jeg har en sånn spalte, magasin der. Og her for en stund siden så lanserte jeg, som kanskje ikke lenger er et tankeeksperiment, som var det da. Jeg sa at dette er et tilbud til foreldre på vei hjem fra fødestuen med et nyfødt barn. Vi kunne tenke oss at de får et tilbud, og dette er et slags omsorgsverktøy for bekymrede foreldre. Finnes det noen sånne her? Et omsorgsverktøy for bekymrede foreldre. Og dette er det jeg skrev for 2 år siden, men nå virker dette helt banalt. Jeg skal ta det. Tenk deg at du får vel et skriv fra fødestuen, hvor du får beskjed om at vi kan lagre en eller annen liten mikrochip inn i huden på barn. Det er ikke noe problem, ikke sant? Dette er old news. Ja. Vi kan gjøre det. Den stråler ikke, den gjør ikke vondt, den skaper ikke allergi, og den klør ikke, og den synes ikke. Den kan vi ha der. Og så kan vi laste ned noe software på mors og fars smartphone, eller iPhone, eller computer, og dette er kopplet opp til en GPS og et kartverk, dette her. Og hvordan fungerer det? Jo, det fungerer på at mor og far, når man kan ta telefonen sin, trykker på en app, opp kommer det da et kart som viser eksakt hvor barnet ditt befinner seg i verden, pluss minus feilmargin 30 cm. Dette er old news. Dette er gammeldags teknologi. Det var det kanskje det, men plutselig har det blitt. Så dette er mulig. Så det er mulig. Teknologien gjør det mulig. Så har vi nok nå en side av meg som far til 3 barn. En side av meg. Hvis det er noe foreldre lurer på når det gjelder barn, så er det, når de ikke er hjemme, så er det hvor de er. Og når de er hjemme, skulle jeg ønske at de ikke var der akkurat da. Det er vanskelig å ta her. Men i hvert fall, jeg lurer på hvor det er. Så det er veldig mye bekymring som er knyttet til å ikke vite hvor barna er. Nå tror jeg vi har eliminert en av de klassiske bekymringene. Har vi ikke det? Du vet hvor de er. Så skal du sikkert ringe dem samtidig. Du vet hvor de er. Så det er fullt mulig. Og veldig mye, ja, forbrytelser mot barn, kidnappinger, bortføringer, ikke sant? Denne forferdelige Madeleine-saken som vi husker. Det ville kanskje vært en ikke-sak. Så nå har jeg ramset opp noen fordeler med det verktøyet her. Bør det være obligatorisk? Er det noen argumenter imot? Det finnes argumenter for. Finnes det argumenter for? Jeg kan la det henge litt liksom. Noen sier at kanskje for veldig små barn, men hva gjør vi når barn blir 13 og 14 og sånt? Da var det en far som sa til meg en gang, vet du hva? Så mye informasjon tåler ikke jeg å få. Han var en av disse fedrene som håpet på at hans sønn ikke skulle drive med sånne ting han selv drev med når han var 13-14. Men han syntes det så litt mørkt ut. Ja, kanskje helt små. Ja, hva gjør vi? Hva gjør vi når barnet blir 17 da? Eller når barnet blir 18, det er vel også myndighetsalder i Sverige. Hva gjør vi med software da? Vet du hva vi gjør med den da? Da gir vi den til politiet. Da går den automatisk fra foreldrene over til politiet. Tenk deg bedre verktøy i kriminalitetsbekjempelse da. Ikke sant? Og vi kan da koble dette til en sånn Google-tjeneste også. Det nytter ikke å nekte på væpnet overfall, det var ikke meg. Jeg skulle se etter da. Jo, vi har filmet det. Det var deg. Se det. Sier du nå? Eller hva med fart i trafikken? Fart i trafikken dreper, det er ganske godt dokumentert. Og så fartsovervåker vi cirka en brøkdel av bilistene, en brøkdel av tiden. Tenk om vi kan ha fartsovervåket alle bilistene hele tiden. Så hver eneste gang du bryter fartsgrensen, så får du automatisk bot. Sier man det på Sverige? Bot? I posten. Bare sett. Eller vi kan gå enda mer effektivt veis. Vi trekkes automatisk et beløp fra din lønnskonto. Det er mulig å få til dette her, altså. Vil folk kjøre litt sakte i trafikken? Jeg tror det. Men som vi snakket om 10 år, dere har sagt at kjører ikke bilen selv uansett. Det er det som kjører oss. Så kanskje vi slipper det. Da har vi mistet en oppgave til i livet. Da har vi mistet et område til i livet hvor vi kan gjøre feil. Men vi har også mistet et område til i livet hvor vi kan mestre. Og hvis det er noe som går igjen som en rød tråd, hva er det gode liv også, så er det å mestre. Mestring som forutsetning for å leve et godt liv.
Det å lære seg å gjøre litt vanskelige ting, og få til å gjøre vanskelige ting, for 3-åringer kan det være å slutte med bleie. For 5-6-åringer kan det være å lære seg å lese og skrive, og så videre, så videre. Det å ha områder hvor vi faktisk kan utvikle oss ved hjelp av å mestre og bli stadig flinkere til å ivareta egne interesser, ivareta eget liv, det helt vesentlig. Vi kan gi mye teknologi som kan, eller lære seg til å kjøre bil. Kanskje ikke trenger å lære det om 10 år. Vi bare setter oss og går, og så taster vi en GPS-kode, så vi ferdig med det. Da vil høyst sannsynligvis ulykkene gå ned. Langt færre mennesker blir drept i trafikken, garantert, for da får vi det vi kaller aktiv sikkerhet og ikke passiv sikkerhet. Bilene kan ikke kollidere. Har vi da et fremskritt? Det ett område til hvor ikke du får lov til å håndtere din hverdag. Vi kunne kanskje ha det sånn på å handle mat på butikken. Mange av oss handler litt usunne ting innimellom. Vi kunne kaste inn hodet på så dette gikk av seg selv. Eller det å gjøre andre skadelige usunne ting. Poenget alt dette sikkert mulig, og så det store spørsmålet i hvilken grad frigjør dette her, i hvilken grad gir det næring til å styrke autonomien. Jeg vet en rekke områder. Jeg tenker på sånn merking av barn. Vi har hatt nærstående i vår familie som har hatt en veldig død nå, men har hatt en veldig alvorlig Alzheimer-diagnose. Det har vi et annet sted. Vil jeg vært skeptisk til det verktøyet i forhold til personer med Alzheimer? Det ville vært mindre skeptisk personer, for da det fortsatt snakk om en frigjøringsfunksjon. Et barn, der det snakk om at noe skal læres. Personer med langt utviklet Alzheimer ikke der lenger, men vi kom til et sted hvor de hadde en litt forskjellig politikk, så de låste færre dører. Det synes jeg var bra. Da gir det fortsatt en større opplevelse av det. Så det er litt avhengig av hvor vi i aldersspenn. Så poenget mitt at grunnlaget for å vurdere teknologi, vil jeg se, i hvilken grad den ligger til grunn for å styrke individers verdighet, og respekt til individer, og styrke deres autonomi. Det det som vektskålen. Da kan du si at den etiske komponenten, når vi diskuterer her, må ligge der. Og kanskje en av de mest, i vår tradisjon, grunnleggende etiske, altså jeg skiller litt moral og etikk, men altså den etiske komponenten i vår verden vel opplysningsfilosofen Immanuel Kant, hans kategoriske imperativ, nå skal ikke bli folk huske det, men et sted så sier han noe som veldig viktig knyttet opp til det. Det mange måter å fremstille det på. Man sier at du skal aldri benytte et annet menneske som et rent middel. Du skal alltid også anerkjenne et menneske som et mål i seg selv. Du kan aldri se på det som et rent middel. Og det blir også et spørsmål i bruken av teknologien. I hvilken grad det slik at teknologien frigjør oss? Men så det også sånn at den samme teknologien som frigjør oss, den betvinger oss. Det vil den alltid gjøre. Den vil innføre en ny tvang. Tvang som dere har illustrert, innenfor at man kan den ikke. Man blir fremmedgjort. Man forstår den ikke. Greier ikke å bruke den. Eller den lager nye rammebetingelser for livet. Jeg husker en gang, noen år tilbake i Oslo, det var 23. desember, altså det den dagen hvor menn kjøper julegaver. Sånn litt ut på ettermiddagen. For de febrilske, de kjøper hva som helst, til hvilket som helst pris. Da stod det en rekke menn der og ville handle, hadde funnet tingene sine og ville kjøpe. På den andre siden, bak kassaapparatene, så stod det de som ville selge. Og vi fikk ikke til transaksjon. De som ville kjøpe, de hadde penger. De som stod sånn at de hadde varer de ville få penger for. Det gikk ikke. Hvorfor ikke det? Minibank-terminalen fungerte ikke. De fikk ikke til transaksjon. Selv om alle parter nå var innstilt på at dette her skal vi få til, og det ganske fort for øvrig, så gikk det ikke. Så den samme teknologien som frigjør, den binder og betvinger oss også. Og det skal vi hele tiden huske på. Hverken grunn til å være pessimist eller optimist. Det var en filosof en gang som sa at optimister naive, og pessimister dumme. Vi må være et sted midt imellom her, ikke sant? Og greie å se fordeler og ulemper. Sånn sett så det egentlig ikke noe nytt å snakke om teknologi nå. Vi har alltid drevet med dette her. Men jeg vil si at noe som det står der som en sånn viktig bestanddel
hva den har å si i forhold til oss som autonome individer. Det en sånn grunnleggende vurdering, altså grunnleggende verdier, som dette må prøves mot. Det bare interessant i den sammenhengen der. Og da det selvfølgelig veldig mye spennende teknologi som jeg har hørt om, som i stor grad frigjør mennesker i forskjellige livsfaser, uten tvil om det. Så kan man se på hvilken grad gjør den også ufri. Det finnes mye annen teknologi som ikke frigjør oss. Og veldig mye annen teknologien vi benytter oss av, den gjør oss overvåkbare. Det altså viktig. Den gjør oss mulig å overvåke. Og mulig å kontrollere. For det veldig mye av det som nettopp dreier seg om det. Men nå har vi kanskje veldig overvåket alltid. Jeg tenker på i gamle dager i Norge, så var folk redd for å bli telefonavlyttet. I dag sitter de på bussen og roper i hver sin telefon og håper at det noen som lytter. Ja. Så det har skjedd en utvikling der. Og det klart at vi venner oss til dette her, sagt og sikkert. I Norge hadde vi en undersøkelse nå, det viser at folk mindre opptatt av ytringsfrihet. Det skremmer meg. Og i hvilken grad kan vi ligge et sånt bakteppe her, at vi blir lettere å kontrollere, lettere å overvåke. Det finnes færre rom hvor vi for oss selv. Noen av dere som kjenner til George Orwells 1984, 1984, der det totale overvåkningssamfunnet hvor du til og med kan begå tankeforbrytelser. Han har et lite sted i rommet sitt, hvor det mulig å være uten å bli sett av kameraene, hvor han sier at han vurderer å skrive dagbok, hvor det forbudt å skrive dagbok, mennesker skal ikke få lov til å ha noe for seg selv. Men forbrytelsen allerede gjort, forbrytelsen skjedde det han tenkte, tanken på å skrive dagbok. Så midt oppi all den teknologien som gjør oss også overvåkbare, så må vi spørre, i hvilken grad setter den også i stand til at vi har våre liv i fred? Jeg skrev en bok for tid tilbake som heter Hemmeligheter. Betydningen av å få være i fred, og for å være uovervåket, for å kunne gjemme seg bort, for å kunne stikke seg vekk. Noen her som husker at de var barn, 3-4 år gamle, i hvert fall, så da tok de med 2-3 stoler og et par tepper, og så bygde de hytte på kjøkkengulvet. Og inni den hytta der så bygde du ditt eget univers, og der skulle du være i fred. Som har gjort denne. Ingen grunn til at du gjør sånt. Jeg har lyst til å gjøre det noen ganger fortsatt, men det tar seg ikke helt ut. Men jeg har veldig lyst til det, ikke sant? Å være i fred. Igjen så kan vi spørre oss, i hvilken grad styrker teknologien den siden ved oss også? Skille altså mellom meg som offentlig, og meg som privat. Meg som en som kan ses, og betraktes og overvåkes, for det gjør vi jo. Men en som har et rom hvor det ikke skjer. Det også en ny side ved det. Akkurat som foreldre, skal vi overvåke våre barn? Eller skal vi overvåke våre foreldre? Hvor langt skal vi gå, egentlig? Ikke sant? Vi har store muligheter til å gjøre noe, så hvor går grensen? Og jeg tror veldig mye av de verktøyene vi bruker, igjen, har en sånn side ved seg. Det må vi lære oss å håndtere. Vi kan håndtere det gjennom lovgivning og regulering og så videre. Den rommer den muligheten. Og den muligheten, den representerer en politisk risiko, for den en lissepasning til autoritær politisk tenkning. Muligheten til å kontrollere og overvåke befolkningen. Den fristende. Demokratiet har ikke nødvendigvis kommet for å bli. Det helt opp til oss. Så, dette noen tanker jeg har gjort meg i forhold til det, så man må altså teste ut teknologien opp mot en rekke forhold. Den ikke god eller gal i seg selv. Den kan skape velferd, den kan skape det motsatte også. Vi vet ikke helt sikkert hvor det bærer. Bare tenk på den utviklingen som har vært de siste 10-15 årene, jo dramatisk. Kjempedramatisk. Det vil helt sikkert også fortsette på den måten der. Så jeg tenkte å runde litt av her, bare for å ta noe innspill. Jeg tror, og det klart at når det sagt, så det ikke noe tvil om at den teknologiske utviklingen, den går, rett og slett. Altså, den driver og går. Så det at vi må få vår refleksjon rundt den til å holde tempoet også. Det viktig. Men noen som har gjort seg noen tanker underveis her, så tar jeg gjerne imot noen innspill. Og så beklageligvis, jeg har prøvd å ikke snakke for fort, men nordmenn sier at vi forstår hverandre noenlunde, men ikke alle. Ta gjerne sånne oppklarende spørsmål også. Det noen som har gjort seg noen tanker medan Einar har snakket?
Det är det säkert många som har gjort. Ja. Jag kommer att tänka på ett gammalt exempel som jag läste om. 80-talet måste det ha varit i en tysk sån här järnvarubutik. Så hade de bekymrats av snatteri. Så då hade de infört det att när man gick in i butiken så fick man ställa sig för en våg. Och så sen när man gick ut ur butiken så fick man ställa sig på samma våg. Lägga varorna man hade köpt där och så ställa sig på vågen. Om man då vägde mer än när man gick in så fick man gå in i butiken igen. Man gick ut vägde lika mycket som det vägde. Och jag minns att jag tänkte på det på den tiden. Alltså att det istället för att försöka uppfostra eller vägleda människor till att inte snatta så gör du det omöjligt. Men det är också så att ja, det har varit ett exempel. Jag tänkte på, men när du säger det här med barn, om man nu stoppar in ett sånt här chip, så är en fördel med det att då kan du släppa iväg barn. Helt klart. De får större frihet samtidigt. Du ger dem större frihet än det de tacklar att ha på egen håll. Ja. Som förälder, alltså jag har blivit en del med skolutveckling och sånt, och då har jag försökt driva med att barnen ska ut i samfundet. Och då säger föräldrarna nej. De ska vara inne i skolan. Och det är väldigt bra om det står obehöriga äga in tillträde på skolan. Så ingen utifrån kommer in. Bara elever och lärare. Då är de trygga. Det har också varit, för det har kommit en sån telefonapper och sånt nu, kartapper och sånt. Men en far brukte ett argument att då kan mina barn ha mer frihet än det de tacklar egentligen på egen hånd. Ja. Men så övar de sig ju i frihet. Ja. Ja. Jag skulle få en. Jag är inte riktigt med där, tror jag. Nej, för att mina föräldrar skulle fortfarande inte ha släppt ut mig klockan 10 om de hade kunnat spåra mig på Google. Nej. Alltså, jag hade fortfarande inte fått ja. Jag hade fortfarande behövt fråga och jag hade fortfarande fått nej. Och mitt argument att alla andra får hade inte hållit. Så det hade nog inte spelat någon roll. Men det slår mig bara, det är en intressant utveckling som jag syns i förhåll till tante. Jag är väldigt tilhängare av den gode personliga auktoriteten som barn möter med, som är med på att forma för exempel gode auktoriteten. I Norge, säkert i Sverige, så ser jag att den gode personliga auktoriteten är erstattet av auktoritära systemer. Ja. Hvor det er systemene som driver med dette. Det er systemene som sier nei til det. Ikke den strenge læreren som barna er litt sånn redd, og litt sånn, han kan bli sint, som sier at det får du ikke lov til. Så kan du heller ha et adgangskort på skolen som gjør at du ikke greier det. Så slipper læreren å stå og være autoriteten som sier nei. Og den utvikling, akkurat som foreldre også, da slipper foreldre å si, ja, men vi har jo chippet deg, så da, ikke sant? I stedet for at du får ikke lov til. Og jeg er veldig tilhenger av kanskje en litt gammeldagse, typiske, klassiske autoritetsskikkelsen som kan bli borte i noe av teknologien, ikke sant? For man slipper fordi det er ubekvemt. Det er slitsomt. Og hva er den som sier nei? Da kan vi heller ha et system som jeg skulle gjerne vite er lov, men det går der, så är det inte för att göra adgångskort. Jag blir ju inte nu en sån gammal död grekisk filosof. Det är ju en del av samhällsutvecklingen som är omöjlig. Alltså, det finns inget alternativ. Och det blir ett mer anonymt samhälle. Det blir väldigt många fler. Alltså de var några 1000 där, de fria männen i Aten. Alltså, det helt klart. Så det och jag menar, det finns ju en positiv sida av den här tekniken. Jag tänkte på det att hvis du går i skogen och det blir en stig, så sen när du går i skogen så går du på stigen. Och det betyder att din frihet har begränsats av att det finns en stig. För du prövar inte de andra vägarna. Men hela civilisationen innebär ju att göra stigar där du kan gå fort och lätt och komma snabbt fram. Och det är ju tekniken som gör det möjligt. Det är jag helt enig. Så jag har inte något särskilt techno-rädd egentligen, men jag tror likväl man ska värdera
For det finnes så mange forskjellige typer teknologi og mange forskjellige ting man kan gjøre. Så hvis man skal prøves noe, så tror jeg hvis man skal se på velferd, så må man se på i hvilken grad frigjør den. Og da må man på en måte ha en sånn der analyse som går på det opp mot i hvilken grad gjør den også ufri. Altså hva egentlig balansen på frihet og ufrihet her? Og med frihet mener jeg ikke det at vi skal få lov til å gjøre alt vi vil, men det at jeg fortsatt greier å opprettholde individet kan opprettholde stor myndighet i sitt eget liv. Og veldig mye teknologi hjelper oss veldig godt på det. Det ikke tvil om det, ikke sant? Hele utviklingen de siste 400-500 årene, og teknologisk utvikling, og industriell revolusjon, og vitenskapelig revolusjon, alt har jo dreid seg om det. Men det må prøves opp mot det er ikke et mål i seg selv at det veldig sterkt alt man kan gjøre, men hva skal gjøre det med vårt samfunn? Ja. Jeg har bare lyst til å si at en dansk filosof, Sløk, han sagde jo, at ufrihed, det merker man når noen hindrer en i å gjøre det man ufravigelig må gjøre. Og det betyder, at der virkelig i livet er meget få valg. Altså, vi står sjældent og siger, skal jeg gøre det, eller skal jeg gøre det? Altså, der hvor vi føler ufriheden, det er jo, hvis vi for eksempel er religiøse, og nogen hindrer os i at være religiøse. Og det er jo noget, vi har fået fra opvæksten, ikke? Og så føler vi ufriheden. Eller hvis vi har en politisk holdning, som er dannet gennem mange år, og nogen hindrer os i det, så føler vi ufriheden. Ja. Tak. Var det Løgstrup du sa? Og det har jeg bare lyst til å si. Ja, det hørte Løgstrup. Sløk var det, jeg synes det er Løgstrup. Ja. Nei, men det er for seg helt enig, og jeg tror veldig mye av de valgene vi tar, det er det som er interessant, vi ser ikke at vi tar de. Og vi venner oss til veldig mye utvikling. Veldig, veldig rett. Og det er egentlig bra at vi venner oss til. Vi legger ikke merke det, men det er litt farlig også. Til slutt har vi begynt å venne oss til en samfunnsform som kanskje er demokrati fremmet. Så vi er nesten for flinke til å tilpasse oss og venne oss til ting. Noen ganger bør vi møte med litt stor motstand. Det blir stilt spørsmål noen ganger, hva er filosofi? Kan jeg svare at det er å forsøke å forstå det du allerede vet, men som du ikke vet at du vet, og ikke vet at du kan. Det som går av seg selv, det selvfølgelige. Det som er blitt så selvfølgelig i dag. Men verden endrer seg. Det var noe annet selvfølgelig. Jeg jobbet i barnehage i 1985, vet du hva? Da røyket vi inn i barnehagen. Det var helt selvfølgelig. Det skulle du gärna vilja att vi fixar så igen. Ja, det gick in där med min barn. Det är två ting tror jag som konferensen tidigare innan du kom och i det här projektet E-senior som har varit väldigt tydlig. Och den ena tingen är att välfärdsteknologi och välfärdssamfund från att ha handlat mycket om det materiella har kommit att handla mer och mer om att mästra ditt eget liv. Autonomi till äldre som ju är temat här. Så det stämmer ju väldigt gott med ditt poäng där, och att det här är någonting som man i det offentliga må vara bevisst med och liksom tänka och försöka se konsekvenser av och så vidare. Och det andra temat är att man har insett väldigt tydligt att visst du som medborgare icke bemästrar teknologin, då är du illa ute. Så din frihet beskärs delvis kanske av teknologin, men ännu mer av din inkompetens. Och det är ju en stor risiko när vi går in i framtiden, om det alltså krävs mer och mer kompetenser av samhällsmedborgarna. Och så många av projekten har ju ägnat sig åt just, kan man säga, kompetensutveckling av äldre. Nå er det på sett og vis en bra ting, for det er jo en ny måte å mestre på, rett og slett, ikke sant? Ja. Det er et annet område å mestre på, og da var det sånn klassisk i hele flere tusen år, så er det jo lykke har vært, det gode liv har vært tett opp til mestring. Så det er jo i prinsippet udramatisk, men ganske bra også, vil jeg si. Men man må være bevisst, for man liksom gått over på et nytt område, men så er det også samtidig sånn at ting du tidligere mestre er uinteressante. Tidligere kompetanser som definerte deg er uinteressante plutselig. Det trenger du ikke lenger. Lære seg å finne frem i skogen uten kart og kompass, med litt sånn intuitivt.
Eller, jeg kjører jo på GPS alltid når jeg kjører bil nå. Jeg får ikke med meg noen ting. Ikke sant? Altså, den finner frem selv. Jeg trenger å bruke noe, og så i det akkurat når jeg kjører der og sånt. Trenger ikke det. Det er også menneskelig egenskap. Ja, vi har ju valrörelse i Sverige och Stefan Löfven gick ut, nu har det försvunnit från agendan, men i sommar gick han ut med någon satsning på att det skulle bli reduktion i avgifter för att ta körkort. Och då tänkte jag på Google Car, att det kanske det var en gammal viktig kompetens. Ja. Men våra politiker borde se att körkort, det kanske inte är det man behöver införa nya system för. Nei, det tror jeg fortsatt. Har vi en? Ja. Ja, jeg heter Jon Søler. Jeg synes du har illustrert poengene dine godt, men jeg har sittet og tenkt på svigerfaren min, Ja. som i en alder av 5-86 år hadde et alvorlig hjerteinfarkt, ble satt på beta-blokker i etterkant av det. Jeg har ikke veldig stor medisinsk kompetanse, men det virker vel sånn at du blant annet blir forhindret fra å presse deg selv, sånn at så du skal ikke bli sliten. Og han gikk til fastlegen sin og sa, dette vil jeg ikke ha. Jeg vil ikke ha beta-blokker. Jeg vil kunne gå på tur, jeg vil kunne gå i motbakker, bli sliten, og jeg vil kunne dø i den motbakken. Men jeg kan finne meg i å ha GPS, sånn at dere kan finne liket. Ja, men jeg synes jo det er et veldig godt poeng, egentlig, å si at han aksepterer det, men da er det et uttrykk for hans autonomi. Han valgte det selv. Det synes jeg, det er jo helt greit. Og i det valget har tatt, så er det jo helt greit på mange måter. Når vi begynner å ta valg for noen, det er da... Og så kan vi tenke oss at i visse situasjoner skal vi selvfølgelig også gjøre det. Vi skal ta valg for våre barn. Men hvor går grensene for de valgene vi tar da, og hvilken grad lærer de seg å mestre hvis vi tar for mye av det. Men jeg har veldig sans til en tøff posisjon han tar. Jeg liker den veldig godt. Då tror jag vi tackar England med det. Du har gett oss mycket att tänka på och